seg. En godt slått frispark på en glittrende redning. To gode prestasjoner, se her. Får handa på den og får fista via tverlingeren. Og ut til corner. Kussa Stenna Kamara, Høyland der og Tarik får slått unna. Stefan Johansen bruker opp og skyter. Og så går det via Rosmo-spiller. Og så detter ned av Inga Svensson, så detter ned I klippene på Ølund. Så en litt øyeblikk ut som Ølund var utmanøvrert. Ser her Stefan Johansen har med seg klinker til. Så det Rosmo som kan få overgang. Nå skal det starte her fredag morgen ut til venstre. Fritsa ut til høyre. Da han... Så kommer her skudd og I mål! Setter den I mål! Går muligens via Kim André Madsen. Rade Fritsa setter ballen I mål til sin tiende denne sesongen. Og I øyeblikket det Rosenborg som jager Molde. I øyeblikket Strømsgodset ute av gullkampen. Adam Larsen bare seg. Og se den ballen passere seg. En flott overgang. Skuddet til Stefan Hansen blir blokkert. Og Rosenborg kjører overgangen med Dorskal. Gamboa får slått unna. Nuhu. Ja, det fin ball! Og den setter du der! Han gjør det! Det Rosenborg dødvaren Ola Kamara som gjør det igjen! Sitt tiende han også! Hattrick på Lerkendal! Nå utligner på Marillus! Og for en passning fra Razak Nuhu! De ser Ola Kamara komme og han bare styrer ballen I mål! Og så det håpløs tilbakeending! Radu Pritsa forbi Adam Larsen klarer seg, og så setter den over. Jarl André Storbekk, hva det du tenker på? Du kan jo ikke gi bort sånne muligheter. Se her. Corneren mot Kovac, så får Hedda den I mål. Han Hedda den I mål. Fredrik Kovac, han stiger til værs og Hedda den I mål. Mot Godsunion, mot hjemmepublikummets største supporter. Der setter ballen ned I hjørnet. Peter Kovac med sitt 12. mål for sesongen. Han kan bli toppskårer. Stefan Hansen med herlig dragning. Og så spiller han det fri. Og så kan man slå, så kan du sette punktummet, Hamoud. Men gjør ikke det. Det jo fantastisk gjort av Stefan Johansen. Se her, herlig dragning, og så vet han at Hamoud kommer der. Med nytt innlegg. Og der går Pritsa til vers. Rett I kroppen, eller rett på Adam Larsen Karasar. Det en stor mulighet. Det I offside også faktisk mer. Det en mulighet til André Madsen kommer opp på tiden. Tid oppe på mann. Det over 4 minutter. Det slutt. Strømsgodset har skjønt Rosenborg, og det gledesgjerner hos Ronny Deila og Benken, som jeg nesten ikke har sett maken til, hvertfall ikke for lenge. Og disse ikke bare glad, de stolte av det Strømsgodset gjør. Og denne mannen nok en gang match.